Stavanger, the most beautiful city in Norge. Det vil liksom ikke bli helt sommer i Stavanger. I dag er det en god del skyer. Det skal ikke regne så mye. Regnet kommer først i natt. Og så skal det regne i morgen. Og så kommer det en dag med opphold. Ja. Så det er altså regn og oppholdsvær. Og ikke alt for høye temperaturer om hverandre. Det er mye som mangler på 20 grader, for eksempel. I Spania ligger temperaturen over 40 grader. Så, som sagt, det hadde vært greit å delt litt. Det er ikke rettferdig. Stavanger fortjener bedre vær enn det de får nå. Ha en riktig, riktig god søndag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. For det jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.